Velkommen tilbake til 50-80 Nyhetskanalen. Alle som kommer til landet må piskes med lavapisk. Det sa nestleder i FAP, Per Sandberg, i et intervju med Aftenposten i dag. Og reporter Sturle Vik Pedersen, hvordan reagerer voksne mennesker på dette utspillet? Alle voksne mennesker som jobber med politikk har tatt dette veldig alvorlig. Ja, nettopp. Så de har behandlet utspillet som om det kommer fra en tilregnelig person. Ja, flere har spekulert i om dette er et kalkulert utspill for å blidgjøre grasroten i partiet. Andre har påpekt at forslaget er for dyrt. Ja, hvordan svarer Per Sandberg på den kritikken? Ja, det har ikke vært mulig å få en kommentar fra Per Sandberg til nå, men for bare 10 minutter siden fikk vi inn denne meldingen fra FrPs nestleder. Og det er da en muslim som spiser bæsj. Takk til deg, reporter Sturle Vik Pedersen. Vi har med oss et bredt panel som skal fortsette å diskutere Per Sandberg i fullt alvor. Og aller først til deg, Nasser Keshfak. Du kom til Norge som asylsøker i 1990. Mm. Kunne du tenke deg å bli pisket med lavapisker? Nei, det kunne jeg ikke tenke meg, for det er ikke noe hjemmel i det norske lovverket som tillater pisking og lava som straff. Nei. Da må vi endre rettsprinsippene, og det er en lang og voldsom prosess. Ja, jeg vet jo det. Jeg bare spurte siden Sandberg sa. Spiser du bæsj? Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Bæsj inneholder blant annet E. coli-bakterier, og det kan føre til dysenteri hos mennesker. Og hvis jeg hadde spist bæsj, så hadde jeg vært alvorlig syk. Ja, jeg skjønner. Men nyhetsredaktør her i 50 Nyhetskanalen, Per Myhren, du vil ikke automatisk avfeie påstander om at muslimer spiser bæsj? Jo, det ville jeg gjort hvis det kom fra min egen sønn. Ja, men hvis det kommer fra Per Sandberg? Ja, da ville jeg tatt meg blazer, og så ville jeg kommet til studio sammen med deg, og så ville jeg diskutert litt. Så du pynter det, altså? Altså, et utspill fra en mann i blazer fortjener svar fra en mann i blazer. Så hvis jeg bare kan få skyte inn her, så har jo Sandberg aldri sagt at alle muslimer spiser bæsj. Hva har han sagt da? Han har sagt at alle som spiser bæsj er muslimer. Men det er jo ikke sant. Ja, hvorfor går dere ikke ut og tar avstand fra det? Ja, hvis vi har et klipp her fra FrP Agder sitt fylkesmøte for 2 år siden. Se på det. Og dette er faktisk den eneste registrerte hendelsen i Norge av en person som spiser bæsj. Nei, det der er jo bare én gal manns handling. Dessuten er han jo ikke medlem i FrP lenger. Men han var medlem av partiet i 8 år. Og i løpet av den tiden så publiserte han jo oppskrifter på nettet med matretter som inneholder bæsj. Det er ufint at man prøver å slå politisk mynt på det her. Men så mener jeg man skal respektere at det er folk som mener at muslimer spiser bæsj. Vi skal fortsette å diskutere Per Sandbergs uttalelser etter pausen. Da kommer også en professor i odontologi for å fortelle hvordan tennene dine avslører om du spiser bæsj. Og vi skal avsløre at mulla Krekar er like sprø som før han gikk inn i fengsel.